Velkommen til Brettspill med Takeras. Jeg nok en gang ute. Det ikke en topp 10-liste, men det et spill denne gangen. Et spill som passer veldig godt å være utendørs. Altså, det vil si, det passer ikke godt å spille utendørs, men det passer veldig godt med å være utendørs på tur. Fordi jeg skal bruke akkurat den kunnskapen sammen nå i spillet. Sånn, tematisk sett i hvert fall. Ikke bokstavlig. Ah, nei. Den introen funker ikke så bra som jeg trodde. Men, velkommen til Brettspill med Takeras. Hello! Dronninga sendte meg på et ærende om å kartlegge området her. Og jeg tror... Sjekk på de trærne da. Skikkelig vind ute nå. Ja! Jeg visste det! Det er trær her! Dette er en skog! Jeg skal skrive det ved kartet. Ok, dette her en video om kartlegging og kartleggingsspill. Spillet heter Cartographers, eller Kartleggere. Det et spill hvor du skal trekke et kort, og alle spillere skal da tegne samtidig på kartet sitt, med blyant, det terrenget som vises, på den måten du foretrekker, med mindre da det et ruinkort. Men allikevel så har du valg. En stor ulempe merket med Cartographers, det jo da, du skal tegne disse firkantene, og du trenger ikke ha ferdigheter til tegnet. Det enkle figurer. Det skumle hoder for monstre, streker for gårder, bølger for vann, og så videre, og noen tre cirkler med trær. Men, problemet er at siden du skal tegne inn fem sånne ruter, alle har gjort valget sitt, alle fem er tegnet, men så er det en igjen som tenker, hvor skal jeg legge den siste den? Og da, endelig har han funnet for svaret sitt, så må vi vente og skal tegne inn disse elementene på kartet sitt. Så det en liten sånn nedside med det, men jeg skal ikke begynne, det litt vondt å begynne negativt. Jo, kanskje det, fordi da resten av anmeldelsen positiv, mest sannsynlig. Det sånn typisk vær da vi i Norge. Det blåser mye, at det kaldt, går med bare lue. Og det alt for kaldt, det går med bare hette også. Så nå har jeg på med lue og hette. Men resultatet er at det alt for varmt igjen. Hvorfor finnes det ikke noe mellomting? Ja, da var jeg på toppen av fjellet, og som vanlig, masse vind. Jeg tror faktisk ikke jeg kan lage den anmeldelsen jeg hadde holdt på her oppe på toppen. Jeg må heller finne ly, akkurat nå står jeg bak en varde, og veldig begrenset med plass her. Og jeg håper ikke vinden er for forstyrrende for mikrofonen heller. Men, vi skal snakke om Cartographers, så jeg får sette meg ned et sted og finne ly for vinden. Og håper det beste. Ja, som jeg trodde, så var det veldig mye vind, og det er ikke akkurat en anledning for å snakke om Cartographers. Fordi i spillet her så er det nemlig kort som jeg skal bruke på å legge ned og tegne på de andre tingene. Så kortene kan jeg kanskje... Det er ikke noe sted jeg kan legge kamera som er trygt for vinden, og det er ikke noe sted jeg kan sitte og ha mikrofon på samtidig som det er plass til spillet. Så det får være litt utfordrende. Men oppi eska så finner man en veldig tjukk blokk med dette. Det er altså veldig mange ark i farger, eller... Bruntone, sepia, om du vil. Og aha, alt du trenger å vite. Her kan du skrive navnet ditt, og tegne sånn skjold, våpenskjold, skrive navnet på ditt rike, og etter hvert skrive titlen der, avhengig av hvor mye penger du får. Så, sånn ser det ut, og arkene, alle tosidige, baksiden har sånn krater eller hull i midten, som gjør det litt trangere, men det er også mulighet for å bruke det til din fordel. I bunnen her, så er det plass for scoring. Så, hvordan spiller du kort? Spiller? Jo, skal jeg prøve å... Spillet kommer forresten med blyanter. Det er veldig fint at det kommer med blyanter. Og de er små og kommer viskelig i tillegg. Og det er ikke sånn her whiteboard som at de slutter å virke etter en stund, eller pen at de slutter å virke en stund, men blyanter. Blyanter er en fantastisk oppfinnelse. Så, vi har de kortene her, fire kort. Det er da de scoringene vi har, A, B, C og D. Så vi skal score alle disse kortene. Og de kortene, hvordan vi skårer de, det er da gruppert i sånn her, som har med områder å gjøre. Og de her, som har med vann og dyrka mark å gjøre. Og hvor er de andre? Det er altså hus, og hus. Ja, skog har vi også. Og så er det hus et sted. Hus, der. Det er de hovedmåtene vi kan skåre på, men alle husene er forskjellige. Her skårer du på den måten, og her skårer du på den måten, og her skårer du på den måten, og så videre. Så alle er forskjellige, men fra spill til spill så har du alltid de fire måtene du skårer på, og de skåres etter et visst mønster som alle spillene er klar over, og det er helt åpent. Det eneste som ikke er åpent, det er hvilke kort som trekkes fra bunka, og hvordan du kan tegne det.
Så eksempelvis da, her har vi en av hver type scoring. Her er ABCD. Da kan jeg stokke disse og legge ut A-scoringer her. The Cauldrons. Her får du poeng for hvert område som er helt innsluttet, både med kanten av brettet og andre terreng. Så er det dyrkermark og vann. Her får du poeng for å være dyrkermark på ruiner og vann ved siden av ruiner. Skog. Her får du poeng for å ha en skog som er helt innsluttet, litt sånn som den, bare med skog og ikke tomt. Til slutt er det hus. Her er det poeng for hver gruppe med seks eller flere hus. Så du ønsker å ha flere store grupper med hus. Nå begynner det å blåse her. I starten av spillet, vi spiller fire runder, fire sesonger. I sesong 1 så skårer du A og B. Da skårer du disse to kortene her. I runde 2 så skårer vi B og C. I runde 3 C og D. Og i runde 4 A og D. Så alle poengene skal skåres to ganger hver. Og det er hele tiden oversikt over hva som skal skåres. Her var det. Så vi har vår, sommer, høst og vinter. Oppe i hjørnet her så er det en timer som viser når det er scoring. Så la oss begynne med sommer. Hver runde så spiller man helt til timeren er nådd eller gått forbi. Da er det scoring, og før det så trekker vi kort fra den bunken her med de kortene her på. Snur det, og så ser vi for alle spillerne. Nå er det en av de nå åtte. Hvis det da hadde vært åtte eller mer i sammenlagt på de kortene her vi har trukket, da er det scoring etterpå. Men først så skal vi tegne dette. Alle spillerne tar samtidig og tegner en skog. Hvis det er flere her så kan du velge. Og du velger den formen eller den formen, og du kan snu og vende som du vil. Hvis du tar den formen her, så får du en penge til gode, og som gir deg poeng underveis i spillet, og i slutten av spillet. Så, da tegner jeg denne skogen her. Så, denne skogen her, Forgotten Forest, da kan jeg velge den eller den formen. Hvis jeg tar den, så får jeg en penge som jeg noterer her nede. Men jeg kan godt ta den for å vise. Så, jeg kan tegne for eksempel... Ja, det var litt vanskelig. Jeg gjør sånn da. Det er akkurat sånn plan, men det er vanskelig å koordinere. Så tegner jeg tre sirkler med tre streker, og tre sirkler med tre streker, og så her. Akkurat den biten her kan ta litt tid hvis du sitter og venter på en annen spiller, men du ser det er veldig fort gjort. De har på enkle formen veldig, de trenger ikke å gjøre den nøyaktig. Nå er det en skog, som det. Hvis jeg klarer å omringe den fjellet her med alle fire, så får jeg lov til å krysse av den mynten der også, her nede, og det gir da poeng i hver runde. Det er hvordan du tegner den, enkelt og greit. Du så også, nå hadde jeg valgt å speilvende den formen her. Det kan jeg gjøre helt fritt. Så lenge det er i 90 grader, selvfølgelig. Når alle har tegnet ferdig, så går vi til neste kort. Som nå er det kortet her, og det er Temple. Hvis jeg trekker det, så skal jeg tegne på... Da må det inkludere en av de tempelplassene. Men jeg må også tegne en... en Goblin Ride. Det som skjer nå, det er at jeg sender mitt ark til min spiller til høyre. Og alle gjør det. Og så skal jeg plassere den formen her, akkurat sånn som den står... på spillebrettet til naboen som sender sitt ark. Så når jeg får arket mitt tilbake igjen da, så har jeg fått sånne som teller negativt. Hver rute ved siden av en sånn stiging, det er minuspoeng, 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 minuspoeng i hver runde. Men hvis jeg klarer å dekke det til med andre ting, så er det ikke minuspoeng lenger. Men alle disse formene kan tegne. Du har jo da dyrka mark som er sånn, du har vann som er sånn, og hus som er sånn. Og så har jeg selvfølgelig monster, og du har skog. Så du ser, det er veldig fort gjort å tegne disse formene. Så det er veldig mange former, og veldig mange monster. Og alt opp ned, sånn. Monster, det er fire av de. Du kan sikkert få flere utviser. Her har du hus, du kan tegne på den måten eller den måten. Det er litt avhengig av planen din. Sånn her. Her kan du velge da, mellom skog og dyrka mark. Her kan du velge mellom skog, dyrka mark og hus. Og her kan du velge mellom hva som helst. En ting, og du ser, det er null. I tid. Så det er mye variasjon her. Du vet aldri hva som dukker opp. Og etter hver sesong så stokker du alle kortene. Og du kommer inn i et nytt sånn monsterkort. For det er alltid ett minst med i dekken. Og så spiller du videre. Så det er et kjekt spill. Jeg liker det veldig godt. Du kan virkelig, hvis du spiller solo, så kan du få virkelig fin tegning her hvis du bruker litt tid på det. For det er jo ingen som venter på deg. Det er bare deg selv å nyte hvordan du tegner kartet. Og så kan du komme og presentere dette her til dronningen etterpå, som har bedt om å lage et kart over området. Det jeg ikke forstår med dette her, det er at jeg begynte med appen. Appen, som er på, i hvert fall på iOS, jeg vet ikke om det er på Android, den er ganske godt implementert. Men det jeg ikke forstod der, det var hvordan poengene fungerte. For jeg forstår jo at poengene for å ha en rute innenfor det, og alle de kortene, de gav mye mening. Men når spillet er ferdig, så fikk jeg minus 3 poeng. Hvorfor får jeg minus poeng? Jeg skjønte ikke det.
så fant jeg ut at etterpå at jo, I bunnen av hver sånn poengkort så det et tall som trekkes fra hvis du spiller solo. Og den regelen fikk jeg ikke med meg, enten fordi den ikke var fortalt godt nok, eller fordi jeg bare ikke følte med I appen. Men det en fin måte å finne ut at, ok, du kommer til å få masse minuspoeng I slutten av spillet, så du må samle opp så mye du kan til sammen for å få over null. Får du over 30, så har du på en måte gjort det bra, ifølge reglene. Og har jeg fått 50, så det, føler meg godt med det. Det var altså Cartographers. Role-player tale. Det altså samme univers som Role-player, som også et ganske kult spill. Jeg synes Cartographers et veldig fint spill. Det kan fint fungere solo også. Det perfekt I disse tiden her, hvor de fleste sitter hjemme alene likevel. Og du kan bruke tegneegenskapene dine litt, og doodle litt, tegne akkurat sånn lenge du vil og lite du vil, bruke litt farger kanskje. Jeg har sett noen fantastiske kart på nettet av folk som har brukt masse tid på det, og selv om de ikke får seg gode poeng, så får de en veldig fint kart til slutt. Det synes jeg et fint greier. Hvis ikke, så kan du også sjekke ut den der appen, som også veldig fint tidsfordriv, den elegant lagt opp, enkelt å komme inn I. Bare formelle den her scoringen av solo, som hele appen Og det sånn ranking der du kan sammenligne det med andre spillere på nettet. Jeg havnet på plass 87 en gang. Det synes jeg var kult. Det var ikke noe achievement for det. Det var topp 10. Det synes jeg vanskelig å få til. Men ja, Cartographers. Fin anbefaling. Kjekt spill. Mye bedre enn Yahtzee. Men det et godt innslag I disse her roll and write-spillene. Men ja, tusen takk for at du så på. Husk å trykke på like-knappen, abonner, del med venner, kommenter under gjerne om andre Roll & Write-spill som du synes verdt å nevne, som gjerne tar litt, ikke så lang tid. Jeg kjenner til det Roll & Roam, det tar visst veldig lang tid å stå her. Men ja, kom med anbefalinger. Spillet har gått glipp av, spillet jeg ikke har hørt om, spill du mener mye bedre enn Cartographers. Og det sikkert det også, men gjerne gi en kommentar under. Ok, nå det kaldt. Nå begynner det sikkert å regne snart opp, bare typisk min flaks, så inntil videre. Ha en fin dag, og snakkes.